Kjeler er en av de mest kresne kjeledyrene jeg mener vi har. Det er veldig viktig at du holder maten fersk og fin for at de skal i det hele tatt gidde å spise det. For å gjøre tørrfôret litt mer spennende, så er det mange katter som liker at du tilsetter litt væske. Det er veldig bra, fordi katter er avhengig av å få litt våtmat hver eneste dag. Kjempeviktig, ellers så kan de faktisk få nyresten og blærested. Du kan enten bruke vanlig lunket vann, eller så kan du gjøre det ekstra godt ved å helle opp i litt vann fra en tunfiskboks. Da får du også litt av næringsstoffene fra tunfisken. Og dette liker de virkelig. Skal du gjøre det ekstra godt, så putter du det litt i mikrobølgeovnen. Lar det stå, så det ikke er for varmt. Og så blir det deilig og luktende og litt halvlunket, og kattene elsker det. Lyst til å smake.